Hei, og velkommen til Hjem på TV og en ny sending. I dag skal dere få se dette. At du sitter her og lager alternativer som er usikre for fremtiden, synes jeg egentlig ganske dumt. Det har denne våren vært knyttet stor spenning til Brofoss-rapporten, som handler om høringen til arbeidsrettede tiltak. Mange utviklingshemmede jobber nettopp på VTA, varig tilrettelagt arbeidsplass, og har fulgt med på dette. Vår reporter Steinar Vangen har fulgt opp denne saken. For meg er det ganske viktig å ha en jobb å gå til, så jeg ikke blir sittende hjemme og blir ganske rastløs. Jeg trenger noe å gjøre om dagen. Hvis ikke, så kan jeg jo kanskje bli litt sint og la det kanskje gå ut over andre. Martin Sletten Eriksen jobber her på Bærum kommunale arbeidssenter avdeling Emmahjort. Når ordningen for arbeidsrettede tiltak nå skal vurderes, har flere personer med redusert arbeidsevne uttrykt at de er redde for å komme i en situasjon hvor de står uten et arbeidstilbud på dagtid. For jeg vil ikke miste jobben jeg har. Det handler litt om livskvalitet, ja. Og det er Brofoss-utvalget som har fått i oppgave av regjeringen å komme med forslag til hvordan man skal få flere utviklingshemmede og funksjonshemmede ut i arbeid. Utvalget har ikke klart å enes om ett forslag, men har kommet frem til tre ulike alternativer. Under ASVLs landsmøte på Sundvolden ble de tre alternativene diskutert. Alternativ 1 går inn for å videreføre dagens system med tiltaksdeltagere i vekst- og attføringsbedrifter, men med flest mulig ut i ordinært arbeidsliv. Uansett hva vi klarer å få til i ordinært arbeidsliv, så vil det være behov for flere VTA-plasser. For det er så lang kø, det er så mange som i dag ikke slipper til. Så jeg ser for meg at både vekstbedriften og attføringsbedriftene kommer til å ha langt flere VTA-plasser fremover enn de har i dag. Så håper jeg samtidig at vi får mange flere tilrettelagte arbeidsplasser i ordinært arbeidsliv. Og så håper jeg vi får veldig mange færre på dagsenter. Alternativ 2 er arbeidsinkluderingsmodellen. I all hovedsak så går det ut på at vi i langt større grad enn i dag skal bruke det ordinære arbeidslivet til arbeidstrening og oppfølging. I stedet for å bruke så veldig mye ressurser på altså det vi kaller arbeidsforberedende innsats, arbeidstrening før du kommer ut i arbeidslivet, så har vi større tro på at folk vil blomstre mer når dette gjøres ute på vanlige arbeidsplasser. Men da med tett oppfølging og tilrettelegging. Og alternativ 3 er arbeidspraksis med støtte av tilrettelegger. Vi har foreslått å legge ned tilrettelagt arbeid i skjermet virksomheter. Det innebærer i bunn og grunn at en bruker mer ordinære, altså det er et krav at en bruker ordinære arbeidsplasser som tiltaksarena, i motsetning til de tradisjonelle tiltakene der en har brukt skjermet virksomheter som tiltaksarena. Og at en da har en oppfølging fra en tilrettelegger, i de ordinære virksomhetene. Da. Utvalget har landet på tre ulike forslag. Hva tenker du om det? Jeg synes det er tragisk. Jeg synes det er veldig trist at ikke vi kunne samle oss om ett, eller i hvert fall hadde delt oss i to. Sånn som det er nå, så er de eneste som taper på splittelsen i utvalget, er personer med nedsatt arbeidsevne. Her på Emmahjort i Bærum, er det et brukerråd bestående av utviklingshemmede som heter BKA-rådet. De har behandlet dette forslaget. Da vi fikk se disse tre alternativene, så var det, ingen som likte de alternativene noe særlig godt. Vi har kommet på vår egen alternativ. De som har lyst til å jobbe i ordinær bedrift skal få lov til det, men de som bare vil jobbe innenfor VTA, altså varetilrettelagt arbeid, kan gjøre det. Martin selv jobber i en kommunal tiltaksbedrift. Det er snakk om utviklingshemmede her, da, som skal liksom ha en trygg sted å være og jobbe og vise hvor nyttig de er for samfunnet. For eksempel sperrebukkene som Vegvesenet bruker. Det lages jo av oss. Og det er mye som lages også, at vi
gjør egentlig ganske mye for samfunnet, og samfunnet på en måte ikke helt klar over det. Vi representerer mennesker med utviklingshemming. Hvilke muligheter mener du vi har til å komme ut i det ordinære arbeidslivet? Ja, der berører du noe som jeg synes i Norge er en katastrofe, og det er at utviklingshemmede er så å si utelukket fra arbeidsrettet tiltak hvis vi ser bort ifra VTA. Jeg tror nok arbeidslivet er litt delt her. Altså noen vil reservere seg og har nok en mer kynisk profil på det, kan du si. En er selektiv i forhold til den arbeidskraften en ønsker å ha. Det er kanskje en bransje med sterk konkurranse som gjør at du har lite, det vi kaller, slakk i organisasjonen. Og at du er kynisk i den forstand at du velger bort de som kanskje ikke er 100%. Sjefene, både i offentlig og privat sektor, vi vet at de alltid er skeptiske til å ansette folk fra grupper som i utgangspunktet er lavt representert. Så sjefene vil være et problem helt til det er flere med funksjonshemning i jobb. Og da vil det ikke være et problem mer. Vi må passere en terskel for at sjefene skal se på funksjonshemmede som den ressursen de er, i stedet for å se på det som det problemet de ofte oppfatter at er i dag. Og vi har ikke råd til i dette landet å kaste bort 60% av arbeidsevnen til folk med nedsatt funksjonsevne. Selv om man enes om at funksjonshemmede er en viktig gruppe og får mer på banen i arbeidslivet, er temperaturen høy i debatten når det gjelder detaljene. Du ser akkurat det samme nå som vi sa til NRK Nordland, som at nå skal bransjen nedlegges, attføringsbedriftene skal stenges ned. Jo, det er jo det du sier, altså, hvorfor kaster du bransjen, sier du? Det var akkurat det du sa nå. Nei, men du sier at det er veldig mange som gjør veldig godt arbeid, hvorfor ikke satse på de da? Ja, har jeg sagt at vi ikke skal satse på det? Du sitter her og lager alternativer som er usikre for fremtiden. Det synes jeg er egentlig ganske dumt. Det liker jeg ikke helt tatt. Hør litt på oss. At de kanskje skulle høre med hva vi mener. Det kan godt være at ikke vi er gode nok til det, men altså, vi sender ting på høring, og da er det jo organisasjonene som også de utviklingshemmede har, er jo instanser som får uttale seg. Og jeg er veldig opptatt av også å lytte til hva som blir sagt fra de organisasjonene, representant for dem. Martin synes politikerne som skal bestemme dette burde involvere personer med funksjonsnedsettelse. Kanskje invitere oss til Stortinget, så vi får stilt dem direkte spørsmål selv, og kunne sagt hva vi mener. Fristen for å komme med uttalelser til regjeringen i denne saken er lagt til 13. juli. Og nå over til Tromsø. Bandet Alfheim Rockers er i disse dager på plass i Irland som et av de norske bidragene til Melodi Grand Prix for utviklingshemmede. I slutten av mai tok vi turen til Tromsø for å ta en prat med dem under de siste forberedelsene før de dro av sted. Velkommen til Tromsø. Nå har jeg tatt fjellheisen opp Storsteinen 420 meter over havet for å se på utsikten over Nordens Paris. Og i Tromsø befinner vi oss for å intervjue Alfheim Rockers, som blant andre skal delta for Norge i Melodi Grand Prix for utviklingshemmede i Cork i Irland i juni. Så følg med. Alfheim Rockers, det er vi. Og nå skal dere høre på hva vi har å si. Vi startet opp for lenge siden, og vi øver hele tiden. Alfheim Rockers, det er vi. Nå skal vi spille i Grand Prix. Vi skal vinne masse penger, så vi skal gi til våre venner. Da har jeg altså beveget meg inn på Tromsø Asvo. Dette er en jobbfruktbedrift, og her jobber hele 4 av 5 medlemmer av Alfheim Rockers, fordi at det er også som kjent veldig vanskelig å slå innom som musiker i dag, så de har da en jobb på siden. Ja, Kirsti, du er jo vokalisten i Alfheim Rockers. Det er jo det er vel deg folk ser mest på når dere står på scenen og sånt nå, og har du vært med siden starten? Ja, jeg og han og Harald, vi var de første som begynte i bandet. Og det er jo artig. Det er veldig gøy. Og litt om de sangene dere spiller, er det ting dere har skrevet selv, eller er det mye coverlåter?
Sånn som den sangen vi skal spille i Irland, den har vi laget både tekst og melodi på selv. Vi har jo snakket om det her lenge. Helt siden vi ble et band har vi jo snakket om at vi ønsket å delta i Grand Prix. Vi gikk jo i taket. Hvor lenge har du vært instruktør for denne gjengen? Oi, jeg har vært i siden 2007. Måten de ser gleden av å spille på, det er vel kanskje det som gjør at dette er litt ekstra gøy når du er på en annen normale gåsende spilljobb, er det ikke det? Jo, det her er jo ukens høydepunkt. Det er jo her jeg får så mye glede og energi, og det er noe helt spesielt å jobbe med utviklingshemmede mennesker, som jeg mener er de som er mest normale. Du har ikke merket noe misunnelse fra de andre bandene på at det var disse som havnet i Grand Prix? Nei, jeg har egentlig ikke det. Det har bare vært gode å klappe på skulderen og lykke til. Ja, egentlig så har du det. Og så har vi jo jobbet hardt for å prøve å få de her pengene vi trenger for å komme oss til Irland. Vi har jo ikke tenkt å gå dit. Det antrekket der, er det du skal stille i? Ja, det er også noe annet. Jeg har en sånn skikkelig blå paljettbuksa, og så skal jeg ha en sånn grå vest utenpå den her, sånn at det matcher. For den der minner jo litt om det Bobbysocks hadde på seg da de var. Ja, vel, det er kanskje litt mindre paljetter på den her, men ja. Det blir jo også spennende å ha med seg et symfoniorkester på 50 stykker i tillegg til det dere selv spiller, gjør det ikke det? Jo, vi skal ha med et symfoniorkester, og jeg tror det blir utrolig kul på den låten. For den låten er veldig sånn, det er en rap da, altså. Ja. Er det liksom kul rytme på den? Den heter Albert og Jakob, den sangen vi skal presentere i Grand Prix. Og den handler om min kjæreste sine to papegøyer som han hadde når han var liten gutt. Og det historien om de papegøyene, det er at den ene dør. Så går det noen få dager, og så dør den andre av ensomhet, for han savner vennen sin. Så det er det den handler om. Og jeg fortalte denne historien til Alfheim Rockers, og så da sa de, det må vi lage en sang om. Og så lagde vi en sang, og det er den vi skal fremføre. En seier i Irland kan endre hverdagen hjemme i Tromsø. Drømmen er å kunne leve av musikken. Jeg elsker musikk, jeg elsker å synge, jeg elsker å stå foran folk og opptre. Jeg lever veldig for musikk, så hvis jeg hadde fått meg en musikkjobb på heltid, så hadde det ikke vært meg på en tid. Vi ønsker Alfheim Rockers lykke til. Det var alt vi hadde for i dag. Og neste uke vil dere få se dette. Takk for nå, og vi ses om en uke.